Der. Ok, spørsmål så langt. Jeg har visst til dere at vi er totalt irrasjonelle. Husk på at Kahneman, som hadde den kognitive psykologien innenfor beslutningsteori, han har fått Nobelprisen for det her. Og han har tankegangen bak det her, er det han kaller as prospect theory. Og kan gjerne leses om på biblioteket, hvis dere er interessert, selvfølgelig. Det er mange slike eksempler, litt groteske eksempler, som jeg har gjort i dag, og litt andre enklere eksempler. Men det viser seg når vi setter det på spissen, hanging on the gallows, så viser det seg at dere er totalt irrasjonelle. Da har jeg virkelig sett på spissen. Det så dere helt tydelig her. To like alternativer. Dere velger totalt forskjellige, alt etter hvordan løsningen er presentert for dere. Dere var ikke engang villige til å svare. Ikke sant? Og da kan ikke jeg holde på lenge. Så, da går jeg et hakk videre. Og så husker på hva jeg sa om sannsynligheter først. Da har jeg et nytt sannsynlighetspar som jeg hadde på den krumme linjen. Og jeg får sannsynligheten for det til 800, ikke sant? Som forventet resultat. Hva var det han sette? Jo, han måtte få minus 500 for det der. Og igjen så har vi akkurat den samme effekten. Den der. At vi sier at forventningen til nytten alltid er mindre enn nytten av forventningen. Og da er du risikoavers. Da har du klar risikoaversjon. Så forholdet gjelder generelt. Sikkerhetsforventningen er mindre enn forventet resultat. Merk dere i den oppgaven som dere får i oppgave set 3. Så er jeg slem mot dere. For da snur han underveis. Dere får først i begynnelsen, da han er risikoavers. I midten så har han risikopreferanse. Og tilbake igjen så har han risikoavers. Sjekk det. Og da er jeg igjen på basis av resultaten som dere kan sette opp rett og slett ut fra sannsynligheter, og som er skissert i 6, 7, 8 alternativer som er satt opp, og da får dere hele linjen fram. Kun når vi finner da nyttefunksjoner som er lineære, altså den grønne linjen som så første gang, så har du likhet med en sikkerhetsekvivalent av forventning. Og det vil si rett og slett at nytten av, altså forventningen til nytten, og nytten av forventningen er lik. Da er du rett linje. Da er du risikonøytral. Men hvis den går motsatt vei, så kaller vi at den har risikopreferanse. Når nytteindeksen er konvekse mot nyere går, får vi sikkerhetsekvivalenten større enn prosjektets forventet resultat. Altså. Og da får vi følgende resultat. Og det vil si at vi har en blå som før, det var han risikoavers. Og da satte vi den ligge igjen. Og der sier vi at forventningen til nytten, altså nytten av prosjektet, er mindre enn nytten av forventningen. Du er risikonøytral når den er lik. Og hvis den er større, så er du villig til å betale for å gå på spill i kasino. Så hvis du drar til Monte Carlo og skal på ferie, og du går på spill i kasino med Monte Carlo, så må dere også merke dere at det er risikopreferanse. Og det får dere bare leve med. Men stort sett så vil våre investorer, som vi snakker om i hopetall, i aller fleste av dem, vil være risikoavase. Altså den blå linjen. Den lilla der, det er vel det vi kaller den. Ja. Risikonøytral, som sagt. Det er nok litt viktig, fordi hvis vi kan klare å justere kontantstrømmene slik at det blir sikkerhetsekvivalente, så slipper vi å ha risiko i hele tatt i nyttefunksjonen. Og da kan vi bruke den linjære. Den biten, den oppstår ved hjelp av opsjonsteori. Da bruker vi risikonøytrale vurderinger. Den skal vi innom så vidt. Og det er litt viktig at dere tenker igjennom. For de bedrifter som for eksempel selger
varene sine i utenlandsk valuta, så må de være bevisst på at det løper en risiko ved å vente på betaling i 2 måneder, for eksempel. Dollarkursen kunne endre seg med 1 krone den i løpet av de 2 månedene. Og det er litt, pass dere på så enkelt eksempel som det der. Og derfor så er det viktig at det noe som heter risikostyring. Med andre ord, det finnes teknikker for å unngå all slik risiko. Det er det vi kaller innovasjon innen finansielle emner. Risikostyring. Vi skal ikke dekke det så veldig grundig her, men dere skal få innsikt i hva det er for noe. Men teknikkene som sånn er litt avanserte. Men dere kan komme til det hvis dere vil. Men da må dere gå et hakk til. La oss bare se på et eksempel for dere. Som du etter lyst til. Her har vi et eksempel der vi rett og slett skal bruke den nyttetankegangen som vi hadde. Og så har vi den her funksjonen som vi hadde på minus 2000 og opp til pluss 5000. Og så en nyttefunksjon som er konkurrent. Pass på at den aldri kommer ned igjen. Så den ligger fast. Og den jeg benytter meg av, og så er dette gjelder en generell investor. Og skal vi se hva som skjer i en slik verden, hvis du er risikoavers. Så hvis du ser på 2 alternativer her, med mulige avkastninger, sannsynligheter, og en forventning, så ser vi tydelig hvem som vi forventer på forventningssiden. Og dere ser tydelig at alternativet A foretrekkes. Da har vi bare en akse vi ser på, ikke sant? Avkastningsaksen. Altså alternativ B har en dårligere forventning. Men merk dere en ting. Se utfallene. Se på bredden av det. Den ene går til minus 1000 og opp til 5000. Mens det andre ikke er på negativ side i hele tatt. Og går kun fra pluss 500 til pluss 2005. Dere ser jo klart at det er langt mindre risikofylt enn A. Men det forventer jeg at dere ser. Med en gang. Og det er dette som er risiko, folkens. Ingenting annet. Så vi har investeringsprosjektet. Vi ser på kontantstrømmer. Tilknytning, en sannsynlighetsfordeling. Sånn er verden. Hei, hei. Våkne opp. Men hva skjer? La oss definere litt nytte her. Bruk den køven der. Den risikoavers. Som jeg har allerede definert. Legg deg merke til at forventet nytte av alternativ A er da 0,3, som er sannsynligheten, ganger nytten av minus 1000, pluss 0,4, som er sannsynligheten for 2000, altså, det er nytten av 2000. Og så leser vi av. Minus 1000 er sikkert her. Gå opp der, finn den nytten. Andre var 2000, cirka her. Les av. 5000, det er jo en. Les av. Sett inn. Gjør det samme for AB. Beslutningen er reversert. Høyest nytte for B. Ok? Hvorfor? Han er risikoavers. Hvor fikk jeg risikoaversjonen fra? Den der. Det var hele poenget. Men jeg må kjenne nyttefunksjonen din. Husk på at dere har alle ulike nyttefunksjon, ulike risikoaversjon. Dere vil kanskje oppgi forskjellige sikkerhetsekvivalenter
Og derfor vil den krummen bøye både mer og mindre. Og den vil være litt varieret fra hver enkelt person av dere. Men dermed så har vi reversert. Og vi ser det at det er ganske naturlig at det blir slik. Fordi vi har to dimensjoner. Forventning og risiko. Risikoen veier så tungt her, altså spredningen i utfallene, er så langt mindre i B, at han velger den framfor det langt mer usikre A. Det du ikke kunne prøvd på, som et lite eksempel, bare den enkle funksjonen, nyttefunksjon. Ln til W. W er wealth. Formue. Prøv å tegne den der, dere. Nå får dere den flotte krummen som jeg er ute etter. Det er akkurat den jeg vil ha. Så tenker jeg slik. Nå tenker jeg. Og da tenker jeg at jeg har 10 kroner. Wealth. Og så tenker jeg denne her. 80% for minus 5. Nå får du en final wealth of 5. Final wealth. Etterpå at dette har skjedd. Og så har du pluss 20. Det er 20%. Final wealth 30. Jeg har ikke neddiskontert eller noen ting her. La meg få lov til å oppgi sikkerhetsekvivalenten S til 7,17. Da kan jeg innføre et nytt begrep. Risikopremien. Hva er den? Jo, det er rett og slett forventningen til wealthen minus sikkerhetsekvivalenten. Er lik 10 minus 7,17 er lik 2,83. So, how to interpret 2,83? Hvordan skal vi få tolke 2,83? Det er bare å sjekke tallet. Bruk LN til W, dere, så vil dere se det. To avoid the gamble, he's willing to pay 283 to avoid the gamble. Veldig, veldig nyttig liten sak. Veldig, veldig enkel funksjon, LN til wealth. Den gir oss absolutt, den ser nemlig slik ut. Han kommer herifra, vil aldri bli negativ. Og så går han ganske bratt her, og så blir han flat ut. Og han vil fortsette å stige i evig tid. Excellent. Fantastisk. Og så legger dere merke til at den deriverte, med hensyn på wealth, ja, deriverte med hensyn på da, wealthen, er lik 1 over W. Og det er så, på hvert punkt, så har jeg helningen også. Helningen er knyttet til W. Så jeg vet grensenytten av penger. Til og med på et hvert punkt, så legger dere merke til at han er veldig glad for å få med penger når han er fattig. Han er ikke så glad for å få med penger når han har mye. Det står oppe av den tavlen der. Så Røkke er langt mindre glad i en krone enn det du er. Klart han er det. Det er en nyttig funksjon. Og da er jeg tilbake igjen. I den verden der. Pass på, er det på at den her LN til W er klart risikoavers. Hvis dere vil bruke
eksponensialfunksjonen til W, så har han risikopreferanse. Det er sånn som vi ikke vil bruke. Vi bruker kun risikoaversjon i det kurset. Vi vil tro at det er mest sannsynlig. Men det er ikke det som er viktig i resultatet vårt. Jeg har problemer. Beklager. Jeg har problemer. Det står det. Det er både det. Det krever veldig mye arbeid å finne disse nyttefunksjonene for dere alle sammen. Og to. Jeg er sikker på at fra du er student til du er 40, så er helt klart nyttefunksjonen din forandret seg. Den kan til og med endre seg for hver dag som går. Hvis du er irrasjonell, så liker du å... Da ser du hva som kan skje. Sånn. En dag så har du preferanse, en dag så har du risikoaversjon og så videre. Men la oss glemme det. Men jeg tror at nyttefunksjonen din endrer seg over tid. Det er vel det jeg sier. Og det gjør han. Det skal jeg garantere dere. Så. Et selskap vil ha mange aksjonærer. Sånn som dere. Alle med ulike nyttefunksjoner. Det finnes ikke metoder for aggregering av nyttefunksjoner. Med andre ord, I'm stuck. I midlertid, vi har kommet frem til en veldig viktig resultat. En risiko av hver sin investor. Og han, det skal vi benytte oss av. Men dere må passe på noe. Fordi det er noe jeg, i neste omgang, det går i dass, hvis det er en risikopreferanse. Det er veldig viktig, jeg tror jeg vet om. Så, og det er veldig viktig hva jeg sagt i starten, for det er jeg nå. Jeg forventer det er det eieren som står i sentrum. Målfunksjon. Kjøpekrav. Jeg vil ikke høre på en teori fra Knut Boje om stakeholder theory. Det er politikk. Jeg har ingenting med det å gjøre. Vi lærer oss et fag her. Og hvis dere går over på en alternativ teori, stakeholder, altså interessante teorier, og så satisfisering framfor maksimering, så må dere også merke at dette går i dass. Sorry. Før vi går litt, så bare henviser jeg til nyttefunksjoner. Derfor bør modellen kun startpunkt. Så her har dere to eksempler. En der vi har A pluss B gange X, minus C gange X i andre, der X er formue. Vel. Men du må merke dere, nytten av X må aldri begynne å falle, slik at X'en må aldri bli så stor at endringen i nytten blir negativ. Så da må dere si at dere må begrense størrelsen på X. For alle X mindre enn verdier som gir endring nytten av X lik større enn 0. Det må være, marginalnytten av penger er alltid positiv. Den deriverte som jeg satt opp her, i den enkle funksjonen som vi hadde på ln til x, 1 over dubbelt b, skal alltid, som dere ser, den vil alltid være positiv. Uansett, vel kan ikke være negativ. Eller så får ikke han lov å investere. Jeg anser han at han ikke blir full og begynner å låne penger. Og da har vi også to der, ln til x. Og da har jeg sagt ln til x, akkurat samme som står her. What? Ln til dubbel. Men igjen, jeg ser veldig mange sånne teoretiske arbeider som gjennomføres internasjonalt,
så legges nyttefunksjoner helt i bunn. Fordi at de må ha en representativ investor, aksjonær, samfunnsmedlem, hva som helst, må ligge i bunn på modellene. Som dere ser, så vil dere finne det veldig mye av innenfor samfunnsøkonomi. For oss, så slipper vi det. Vi har en teori på det. Vi har funnet en vei ut av uføre. Det har ikke andre gjort. Derfor er den normative modellene våre veldig gunstige. I et sånt fag som det her, sånn som i organisasjonsteori, da flyter alt, ikke sant? Dere har ikke basis. Her har vi basis på alt. Vi kan forklare alt. Vi forstår hvor det kommer fra. Og det må dere også få med dere. Jeg sier ikke det at det er et dårlig fag. Nei, nei, nei. Jeg må gjerne ta det med dere. Men husk på den basisen. Det er veldig få fag der dere får den basisen. Helt 100% lagt til grunn og bygger opp. Ok. Derfor. Nå går vi videre. Bygger på risikoaversjon. Og så. Hvorfor går jeg i porteføljeteori? Jo. Risikoaverse individuelle investorer. Jeg har ikke sagt at jeg kommer frem til en løsning. Men husk på hva jeg gjør med porteføljene. Jeg prøver å bygge sammen porteføljer med flere verdipapirer, assets, så gjør det fullt mulig til meg å se om jeg kan jobbe noe med risiko. Er det noe som skjer med risikoen her? Og den som står for det her, og den som begynte med det her, det var lenge før vi hadde en capital market theory. Og det var Hirschleifer, 58. Han skrev sin doktoravhandling og var ferdig i 63. Men han kom aldri så langt enn han kom til en capital asset pricing model, som vi skal se litt etterpå. Det var Mosin. Jan Mosin. Professor fra Norge. Men han var ikke alene da. Jan Mosin, Lintner og Sharp. De tre har vel fått betegnelsen som in the ventures of the capital asset pricing model. Men vi skal se først på porteføljene, slik at dere ser utgangspunktet for den kapitalmarkedet. Og alt her nå som kommer nå, forutsetter altså risikoaverse investorer, og at det er rasjonelt. Hvis det ikke er det, så merker dere hva jeg sa. Du går ting i dess. Alternativ. Og det tror jeg er kanskje den beste måten å gjøre det på, fordi det er så enkelt tilgjengelig. Det er at vi bare ser på verdipapirer som er lett tilgjengelige. Og hva er det? Aksjer. Enkelt. Greit. Vi kan godt velge også helt ordinære prosjekter, fysiske prosjekter. Men det er litt vanskelig å få tak i informasjon om det. I et marked jeg kan trekke det ut som fulltløpende, sånn som vi har både på Oslo Børs, og New York, og London, og Paris, og Frankfurt, og alt sammen. Der har vi all den informasjonen ekstremt enkelt tilgjengelig. Derfor bruker jeg det. Og det er ikke på grunn av at det er aksjer. Men til og med, jeg kan fortelle dere hvor viktig det er i porteføljeteori for en bedrift. Også å selge i flere markeder. Men det er akkurat samme som å sitte med flere aksjer. Fordi hvis du selger til bare ett marked, så er du risikofylt. Går du i flere markeder, så vet du at det er en grunn til at det kanskje det er ikke så risikofylt å redusere risikoen. Men intuisjonen da, den må vi forklare. Den forklarer. Så vi ønsker oss frem mot noe som vi kan kalle portefølje, som er godt sammensatt, riktig sammensatt. Når det er riktig sammensatt, så kaller vi de effisiente porteføljer. Ikke verre. Effisiente porteføljer er ofte slik at vi kan kutte alle andre porteføljer, fordi det ikke er effisiente. Og da sitter vi igjen med et mindre antall enn det vi hadde i begynnelsen. Så studerer først en investor som setter sammen en aksjeportefølje, for deretter studerer hva teorien impliserer betyr for beslutning som tas.
av den ledelsen i den bedriften. Så husk på igjen, det er eierne som står i sentrum. Ikke noe annet. Å finne forventning først. Nå må jeg inn i litt grann metode. Og nå er det noen av dere som lar teppet gå ned. Ikke gjør det. Dette her er enkelt. Men dere må forstå noen sånne enkle prinsipper. Hva portefølje er. Husk på hva portefølje er. Jo, det er en samling av papirer. Ikke ett papir. Det er mange i en kurv. Tenk på det. Ha det der oppe. Skal vi først se på hva vi gjør? Ja, vi tar med oss i første omgang en mulighet for å se på forventninger. Det er to måter å gjøre det på. Den første er å se på en økonomisk situasjon som er god, stabil, dårlig. Og det er henholdsvis salgspriser som kommer opp på aksjene, og så hører det med en dividende på gode tider, stabile tider, dårlige tider. Helt naturlig. Det står her, estimert salgspris, estimert dividende. Beregninger for avkastning. Først så ser vi det at boom, så får vi 28, fordi vi hadde kjøpt den for 100. Det er litt viktig at vi passer på. 28, altså 128 minus 100, pluss dividenden. Så da ser vi med en gang, vi er tilbake til en helt klassisk diskret avkastning i formen. Da har vi 35%, stabil, 120 minus 100, er 20, delt på 100, 20%, og depresjoner, altså dårlige tider, så sitter jeg igjen med 5 av 100, 5%. Da kan jeg faktisk gå sammen og innføre sannsynligheter for hver tilstand, en grov sannsynlighetsfordeling, med boom, stabilt og depresjon som følger opp, med avkastninger som allerede er funnet. Det er bare igjen i deg. Da kan jeg beregne forventninger. Forventningen er rett og slett, summen av avkastningene er ganger sannsynligheten, P. Så det er bare å sette inn her, og ta det med meg variansen, som egentlig er sigma kvadrert. Og da tar jeg først med meg at forventningen til R i andre, minus forventningen til R squared kvadrert. Men det kan du skrive litt annerledes, som dere ser, at det er summen over alle i-er, altså disse tre her som vi hadde, som går med kvadrert resultat. Kvadrer det, alle. Og så gang det med sannsynligheten, og så trekker du fra den kvadrerte forventningen. Forventningen finner vi i linjen ovenfor. Så, etter du har funnet variansen, så det er nok med å bruke et kvadratrot. Og da er du tilbake til standardavviket, og standardavviket kan sammenlignes med forventningen. Du må aldri sammenligne variansen med forventningen. Det er sånn kardinalfeil. Husk på at det tallet er kvadrert. Så da har vi standardavviket på plass. Og så kan vi se litt på hvordan vi gjør det. Eksempelet. Vi har det. Her er flere måter å gjøre det på. Jeg bare viser inn. Sjekk. Og det så må dere få inn. Der oppe. Gjør det skikkelig. Og så husk på at det finnes andre måter å gjøre det på. Og så finner dere det samme. Du kan gå hvilken som helst bok. På sånn varians og standardavvik og så videre. Og det står alle sånne forskjellige måter å gjøre det på. Men jeg har gjort det på denne måten. Og så kan dere gjøre det på en annen måte hvis dere vil. Hvis dere føler for at det er mer riktig for dere. Eksempel, forventning. Forventningen til R er da R først. Så husk på P-ene som følger med. Og forventet avkastning etter vi har ganget med P-et. Er 10,5, 8 og 1,5. Og forventningen er summen over R-ene ganger P. Det er forventningen til R. 20%. Variansen. Da kvadrerer vi her. Og så her ser dere at jeg har brukt hele tall. Dere har lov til å bruke desimaltegn. Det er viktig at dere ser. Det er fullt lovlig. Men husk på at dere har veldig små tall da. 0,000 og sånne ting. Det er fullt lovlig. Men ikke glem desimalene nå da.
Så har jeg brukt bare 35%, så har jeg brukt 35, ikke sant? Og den andre på 400 er 20. Men hvis du ikke tar 0,2 ganger 0,2, så må du huske på at du får 0,04. Ikke sant? Så vi flytter desimalet. Og så den siste, 25, det er 5, ikke sant? 5 ganger 5 er 25, kvadrert. Ganger med sannsynlighetene, ferdig andre ganger i P, og så har vi funnet den til 535, og så trekker vi fra forventningen 20, square, 400. Vi får en, altså, her i dette tilfellet, en varians på 135, og hvis vi tar kvadratrota av 135, så får vi en sigma, standardavvik på 11,62. Og da legger dere merke til, vi setter på plass igjen prosenttegnet. Så hvis dere vil ta vekk prosenttegnet, så står det 0,1162 da. 0, jeg må flytte to plasser, så står 0,1162. Da er prosenttegnet vekk. Men dette må dere finne ut av. Følg det for pen! Gjerne end tallene til decimale, og sjekk at resultatet blir akkurat det samme. Variansen eller standardavviket beskriver hvordan mulig utfall fordeler seg rundt forventningen. Og du gjør, så er vi tilbake igjen her, i den tankegangen som vi hadde, om en fordeling, liksom det her. Men merk dere igjen da at vi har en forventning der, og så har vi standardavvik der og der. Opp og nede. Positiv, negativ, sigma. Så det er noen som vi kan gå nedover. Da taper du. Hvis du eier det her, hvis du sitter og har den her. Og her vinner du. Så her er det både positiv og negativ risiko. Så. Jeg har vel sagt, tenkt gjennom det sånn. Kan bare avslutte med å se på den at virkelig avkastning kan variere mellom 5 og 35. Hvorfor det? Jo, for du har 20 som du hadde, og så hadde du en minus 11,62. Og så opp til pluss 20 pluss 11,62. Her må jeg si 20 minus 11,62. Så er det den i midten, og så har du den på den siden, 20 pluss 11,62. Og her på nedsiden så har du 20 minus 11,62. Da har du dekket 68% av sannsynlighetsfordelingen her inne. Ok? Hvis du ganger den der med to, to ganger den der, på begge sider, da utvider du her på litt lengre ut på sidene. Får du med deg litt større område. Da dekker du 95% av sannsynlighetene. Da ser du også at den sprer seg ganske kraftig ut her. Hvis den er ganger med to, så er det en mulighet for å bli negativ. Så her ute, så er null en plass. Så du har en sjanse for å tape penger. Men det kan du merke dere. Denne fordelingen her kommer aldri til null. Den vil alltid fortsette utover. Det er alltid en sannsynlighet for a huge loss. Så, 19 oktober 1987. Nasdaq faller med 22%. Det er normalt. Hva reagerer vi for? Det er fullt mulig. Vi hadde det samme i finanskrisen i 2008-2009. Merker dere? Det er en stor sannsynlighet for å stige halen på nedsiden. Dere kan ikke sette sammen halen på oppsiden. Så i praksis så vil dere få sånne haler som går opp der. Her oppe vil dere ikke kjøre de samme halene. Men her er kanskje litt flere her. Ok, nok med det. Dette er viktig at dere får merke. Dette her er statistikk. Sant? Og det er usikkerhet. Sannsynligheter. Oh, sorry. Vi må leve med det. Og da er du litt overrasket over disse bankene som går ut og anbefaler både det ene og det andre, renter og uttaler seg om det ene og det andre, og verden er usikker. Ja, la deg fortsette med det.
Og jeg bør ikke høre så mye på det. Ok? Du klarer å tenke selv. Og så har jeg med meg det også. Den andre måten å gjøre det på. Det er en tidsserie. Nå kan tenke dere at dere har priser. Eller avkastninger. Her i dette tilfellet så står det ære avkastninger. For en, ja, hva som helst. Valuta. Aksje. Strøm. Olje. Gass. Kaffe. Name it. Men jeg må ha et marked. Fordi jeg må sette en pris. Så hvis dere har sikkert opplevd allerede at jeg har sagt, snakket litt om strømpris. Jeg går på Nasdaq OMX. Og se at dere er utsatt for et marked for strømpris hver dag. Om dere liker det eller ikke. Merker dere også at det er et marked for risiko der. Jeg skal komme litt tilbake til det og fortelle dere hvor dere skal få vekk den risikoen der også. Sett opp først en tidsserie. La oss si du har 10 observasjoner, så er T10, store T10. Ikke sant? Så bare tar dere, summerer det og deler på 10. Det er den første, det er forventningen. Variansen ser litt styggere ut. Men dere legger merke til at det står T over T i andre nesten der. Men det står T ganger T minus 1. Og det er grunnen til at jeg tar T minus 1 der. Det er fordi at variansen ønsker jeg å ha litt større enn det han faktisk ser ut som matematisk. Fordi jeg klarer ikke å observere alt. Min verden er begrenset. Jeg har bare 10 observasjoner. Verden er mye større. Derfor så tar jeg on the conservative side minus 1. Og da sier jeg det jeg tar summen, tar kvadreren, og så tar jeg selvfølgelig og tar forventningen som står helt på slutten av kvadreren. Variansen kan da settes opp også i siste linje der, etter variansen. Så tar jeg også det, kvadratroten av variansen, for å finne standardavvike. Hvis dere, dette her vil stort sett ikke gjennomføres, med mindre dere bruker et regneark og sånne ting. Eventuelt et programmodul i et eller annet programmeringsspråk. Så det er enkelt å programmere det her. Excel har til og med en egen funksjon som heter var. Men merker dere at det er en som heter var S og en var P. Og var P det er population. Det betyr at du får en T minus 1 på. Og det vil si at du har et utvalg. Du har ikke alt. Så dette er to måter du gjennomfører sannsynligheter på. Beregning, forventning, varians og standardavvik. Disse forventer jeg at uansett hva som dukker opp til dere, så er dere i stand til å beregne forventninger. Eksempel. Jeg har 8 observasjoner. Tid. Jeg har brukt år her, 8 år. Og jeg får med meg 5, 20, minus 5, 15, 1, minus 8, pluss 7, 10. Jeg har ikke brukt decimaler her. Bare jeg har brukt, satt opp noen helt random numbers. Forventningen er å ta 1 over 8. 1 over 10 altså. Summer resten. Vanskelig? Den er enkel. Så om dere vil bruke sumformelen i Excel og dele på count, hvor mange observasjoner du har, eller bruke den average-funksjonen, det er akkurat det samme. Men dere må gjerne ta den på kalkulatoren deres også. Og dette er enkleste måten å gjøre det på. Så i dette tilfellet her så har vi en forventning på over tid her på så lavt som 0,625%. For det selskapet her, med disse avkastningene,
i 8 år. Så tar vi variansen. Se hva jeg gjør. Tar 1 over 8 ganger med 8 minus 1. Altså 1 over 8 ganger 7. Så det står 56 under da. Så tar jeg med meg 8, og så tar jeg med meg parentesen her, punkt 0,5, som er kvadrert første. Så tar jeg minus 0,2 kvadrert. Det er den andre. Så tar jeg nummer 3, 0,5 kvadrert, og så videre. Spørsmål? Trekk fra følgende. 0,5. Så går du bare videre. 0,2, 0,5, 0,5, kvadrere. Så det du gjør, i dette tilfellet, ta 1,56, og så tar du 0,71 til minus 0,025, som er den andre. Sjekk at tallene mine er riktig. Og da får vi en varians på et lite tall, ikke sant, som jeg advarte dere mot. For her bruker jeg decimaler. Så ta bruk decimalen på den første også, hvis dere vil. Sjekk. Så tror dere jeg får det med dere. 0,012. Ser du at variansen blir veldig lavt tall? Og så ser dere at hvis jeg tar kvadratroten av et lavt tall, så blir det større. Ja, det vet dere. Så det 0,112496. Og det er ikke prosenter bak noen ting. Hvis du skal ha prosent bak, så må du flytte det i to decimaler. Må flyttes to decimaler. Nei, to tall bak. Den trenger jeg å nevne flere ganger. Så skal dere få litt å tenke på. Jeg tror ikke vi gjør det likevel. Jeg tror dere skal få lov til å se at jeg møter veggen en gang til. Bare merk dere følgende. Det har jeg sagt. Så det gjennomfører ikke jeg flere ganger. Dette er en fordeling som jeg tror jeg lagde av... Jeg tok den. Hvis dere vil så, å lage sånne fordelinger i Excel for eksempel, bare ta en avkastningsserie på valutaen, for eksempel euroen, endring euro mot dollar i siden 99, så ser den sånn ut. Og så legg merke til den røde kurven da. Det er en perfekt normal kurve. Hvordan lagde den blå? Ja, den måten du har en funksjon i Excel som heter frequency. Bare tell den da hvor mange observasjoner i de forskjellige intervallene ned på x-aksen. Og du kan se, den stemmer veldig og utrolig lett med normalfordelingskurve. Så, merker dere den, jeg avslutter den med, og så skal dere få lov til å tenke litt når jeg skal gjenta den der saken til neste gang. Men det som er viktig, det som skjer nå, og det kommer på porteføljeteorien, og det som skjer nederst på siden der, og det skal dere være forberedt på til morgen. Fordi det skal vise seg det at det viktigste risikomålet er ikke standardavvike. I en portefølje så er det kovariansen. Og det er ikke vanskelig. Det er slett ikke vanskelig. Og det er kun et mål på samvariasjon mellom papirer som ligger i den kurven der. Samvariasjon er nøkkelordet. Ha en fin dag.